Da har brakt verden tettere sammen. All mulig informasjon da er tilgjengelig bare ved et tastetrykk, og kommunikasjon mellom folk har aldri vært lettere. Samtidig så ser vi også flere og flere eksempel på at folk utnytter dette til egen vinning. Dette da kan få en til å stille spørsmål som er det en menneskerettighet og tilgang på fri og usensurert informasjon over internett? Og hvor involvert bør myndighetene være i å regulere bruken av nettet? Dette og mye mer er spørsmål som skal diskuteres i kveld. Med oss for å diskutere dette har vi Hilde Nagell, som er doktor i statsvitenskap og rådgiver i Tankesmio Agenda. Vi har Lee Andrew Bygrave, som er jurist og professor ved UiO. Og vi har Bente Karlsnes, som er førsteamanuensis ved Institutt for kommunikasjon ved Høgskolen Kristiania. Mitt navn er Karen Mjør, og jeg er kveldens møteleder. Og mitt navn er Venel Volla, og jeg er kveldens referent. Styret har følgende forslag til dagsorden. Punkt 1, møte er satt. Punkt 2, styreprotokoll. Punkt 3, åpen talerstol. Punkt 4, introduksjonsvideo ved Isfit. Punkt 5, innledning ved Hilde Nagell. Punkt 6, innledning ved Bente Karlsnes. Punkt 7, innledning ved Lee Andrew Bygrave. Punkt 8, kunstnerisk innslag ved Studentsamfunnets interne teater. Punkt 9, pause. Punkt 10, sofaprat med spørsmål fra salen. Punkt 11, eventuelt. Punkt 12, kritikk av møte. Og punkt 13, møte er hevet. Finns det noen innvendinger mot dagsordenen slik den foreligger nå? Så synes ikke. Videre har styret ingen vedtak å melde om fra uken som var. Takk. Supert. Før vi går videre så vil jeg bare informere om at det er bordservering her i Storsalen. Det gjelder både for bordene her nede på gulvet, men også i kvadrantene. Dere har fått sånne lapper, og der skal det stå ganske tydelig hvordan en går fram hvis en vil bestille noe. Videre går vi til punkt 3, som er åpen talerstol. Da vil vi be eventuelle talere om å respektere andre talere og tidsavgrensningen på 5 minutter. Er det her noen ytringer? Ærede samfunnsmøte, mitt navn er Snorre, og den 10. mars så satt jeg her i Storsalen på et strålende ledervalg, hvor da det nå avtroppet styret hadde gjort en del etterlengta endringer i formatet og stilt spørsmål til kandidatene, og jeg reagert litt på formuleringen i et av spørsmålene, og egentlig videre også på at ingen av et sett med veldig gode kandidater heller reagert på det, og det egner seg ikke å ta sånt på kritikk av møte etter et ledervalg av en del grunner, så jeg tenkte jeg skulle ta det på neste ordinære samfunnsmøte når jeg hadde en ledning, og det er nå. Spørsmålet gikk på om samfunnet skal invitere kontroversielle innledere, og jeg reagerer egentlig på måten vi formulerer oss her, fordi sånn, det siste eksempelsen, så er det ingen som har anklagd han for å være kontroversiell. Han har vært anklagd for å være rasist etter å ha uttalt seg blant annet om såkalt negroid rapkultur. Han har uttalt seg om jøder og snakket veldig mye om hvordan han ikke fornekter holocaust i en litt sånn ut av kontekst, og plutselig han har vært anklaget for å være antisemitt. Han uttaler seg jevnlig om den såkalte homolobbyen. Det er ikke veldig vanskelig å sette sammen anklage for homofobi og transfobi her. Jeg synes det er veldig viktig at vi bør egentlig kanskje ha den direkte debatten oftere om hvem burde vi invitere, hvem kan vi invitere, hvem bør vi invitere, hva gagner det oss å invitere. Men jeg synes vi faktisk burde kunne kalle en spade for en spade og spørre heller, skal vi invitere rasister? Heller enn å gjemme det litt bak der utvasket kontroversielle begrepet når vi skal snakke om det. Da ser det ikke ut til å være flere. Er det da? Nei? Jo? Jo, beklager. Kjære Storsal, mitt navn er Magnus Bjerke. Jeg er medlem.
Siden det ikke heter politisk fem minutter lenger, så trenger man liksom ikke bruke fem minutter, og man trenger heller ikke å bruke det på politikk, nå som det åpen talerstol. Så da tenkte jeg skulle benytte sjansen til å gratulere Øyvind Håvardsson Vik med dagen. Gratulerer med dagen, Lampe. Da ser det ikke ut over flere ytringer. Fin bruk av åpen talerstol der på slutten også. Da, som sagt, så samarbeider vi med ISFIT I dag, og det kanskje noen av dere som lurer på hvorfor vi samarbeider med ISFIT om akkurat dette møtet her. Da trenger dere ikke lure på så mye lenger, fordi at nå skal altså vicepresident for ISFIT 21, Signe Dahl, komme opp for å fortelle litt om akkurat da. Ta hun godt imot. Ærede Storsal, som Karen også sa, så mitt navn Signe, og jeg medlem. Jeg vil først av alt si tusen takk til både samfunnet og samfunnestyret for at vi får lov å være med og arrangere dette møtet I kveld. Det veldig gøy at vi får vise både en del av ISFIT, men også tema for ISFIT her med dere I kveld. Tema for ISFIT 21 Creating Knowledge. Med dette tema så ønsker vi både å utforske hvilke muligheter vi som studenter har I at vi har en rolle I samfunnet der vi skal skape kunnskap, men også hvilke utfordringer kunnskapsproduksjon medbærer. Ved å stille spørsmål som hvem I dag har egentlig tilgang til å skape kunnskap, hvordan påvirker dette hvilken kunnskap som faktisk blir skapt, og hvordan henger dette sammen med faktorer som økonomiske strukturer, ulike maktstrukturer og teknologisk utvikling. Og det ikke tilfeldig at samfunnsmøtet har det temaet det har I dag. Det henger veldig tett sammen med tema for ISFIT Creating Knowledge. For vi ser at internett generelt, men også særlig da sosiale medier, virkelig har endret hvordan kunnskap skapes, hvem som har tilgang til å skape kunnskap, og hvordan kunnskap ikke minst deles. Så når jeg ser det, så gir det utrolig mange muligheter. Vi ser jo for eksempel hvordan Black Lives Matter har belyst en veldig viktig utfordring I samfunnet. Men vi ser også at denne utviklingen, der kunnskapsproduksjonen I større grad skapes på sosiale medier, også har gitt store utfordringer. For eksempel, som det skal diskuteres på møtet I dag, hva gjør det med kunnskap når noen få aktører får mulighet til å styre, eller indirekte styre ganske mange av oss? ISFIT jo en internasjonal studentfestival, og vi har veldig lyst til å prøve å få med så mange perspektiver som mulig når vi stiller de spørsmålene vi gjør. Så vi har derfor invitert både tidligere deltakere I ISFIT, men også folk fra ulike land som følger ISFIT og ivrige på ISFIT, til å svare på noen av spørsmålene som skal bli stilt på møtet I kveld. Så her kommer en film som laget av filmgjengen I ISFIT. Gleder meg veldig til å se den. Takk. The issue is most people do not realize that there is an issue with what we're doing and how it could affect our future. I am Bekele Aslanov, I'm a computer engineering student at Politecnico di Torino. Hey guys, I'm Lourdes from Panama. Hi everyone, I am Caro, I'm originally from Romania, but currently living and studying here in Spain. This is Amrit Tariq Al-Islam from Bangladesh. My name is Said and I am from Tunisia. Hi, Esper. I'm Kate. I live in Davao City, Philippines. My name is Rahul. I'm from India. My name is Katerina, and I'm from Russia, Yaroslav. My name is Paul, and I'm studying computer engineering in Timișoara, Romania. Hello, everyone. My name is Larissa. I'm 22 years old, and I'm from Brazil. I stopped using social media because the environment was feeling toxic and I was getting upset, anxious, and depressed. I eventually got back on social media when I realized that I can control how I perceive information. Through making us spend more time on their social media, they are trying to gather as much possible data about us. Thus, they are trying to influence the way we think, the way we react to things around us,
and our behaviors and reactions and everything. And that's how they would predict our future behavior through that very data. I think Facebook and Twitter companies should take more responsibility for the content on their platforms to avoid false information and abusive language. Any brand or company or entity that has a lot of people that trust them can have impact on their beliefs, their perspectives on different situations. And in some sort of way, from this trust, you also get control, especially on the internet and on social media. Political staff and stance, I think Tunisia get affected about this, especially in the revolution. A lot of content about toxicism, about political parties, and sharing of them, and hacking some content. It was really dangerous at that time. I think my opinion was changed by these effects on the internet. We should be very careful of what we read, because most of it is very opinionized, and with opinion there are biases. Also, what I feel is whatever international media is, it's quite westernized, and all the news we see are very in proportion. It's not proportionate. It's heavily biased towards Western world. All I think the basic news that we read is of more whatever is in West is more value. So let's say Europe and North America, then what could be is more valuable in the East. No. However, if we want to apply for a job opportunity in here in Panama, they will ask us for our social platform, might be Facebook, Instagram, Twitter, and if they find something that it's really fishy, or if they realize that we keep posting and sharing fake news, we will never get that job. So fortunately or unfortunately, the internet is controlled by our local government, and if we want, if we don't, even if it's against all our democracy or freedom speech or so we control by them, and sometimes even from the secret agencies who are controlling our messages. I'm afraid I can't agree with the fact that our government should take more responsibility and control over the mass media, social media and internet, because they already do it. And they control all social medias. And we also had the case with Telegram 2 years ago. They didn't want to share their safety keys with our FSB service, Federal Safety Service. Our government just forbid the use of Telegram, but nobody accepted. As a student, I'm also concerned by the regulation in social medias, because some universities and schools started to ban and expel their students for posting political opinions and for posting some propaganda or supporting LGBT in social medias. No one can be safe in his or her internet page, because our authorities can find you and put in prison for posting something they don't like. Tusen takk til både Signe og ikke minst videogjengen i Isfit. Vi synes det utrolig kjekt å kunne samarbeide om dette møtet i dag. Da går vi altså rett videre til den tematiske delen av møtet, og vi klare for kveldens første innledning ved Hilde Nagell. Ta hun godt imot. Hei. Nå ser jeg dere ikke lenger.
Men jeg må si det en del følelser å være her, fordi for meg dette på mange måter som å komme hjem. Og det ikke bare liksom når jeg sier, men jeg ble født her, og i dag fikk jeg hotellrommet mitt, så var det faktisk utsikt til der hvor jeg ble født. Så jeg føler at det virkelig var som å komme hjem. Og jeg har også en far som har studert her, og som var en av de første faktisk, apropos dette tema, som jobbet med data. De kaltes ikke da dataingeniører egentlig, de var jobbet med, gikk elektronikklinja. Men han var en av de første som jobbet med de store datamaskinene som kom hit i Trondheim. Og jeg husker veldig godt hvordan det var å være liten jente, og så høre suset fra de store maskinene, og tegne på sånne ark som kom ut med sånne blå og hvite striper på. Så i dag har jeg sønnen min her, han studerer kybernetikk og robotikk. Så jeg føler at det var veldig morsomt å bli invitert hit, og jeg synes det veldig gøy å være her og snakke. Og jeg tror noe av grunnen til at jeg ble invitert at jeg har skrevet denne boka her, som heter Digital revolusjon, hvordan ta makten og friheten tilbake. Og det veldig det tema som dere har valgt i dag. Det et svært tema. Skal vi se hvordan jeg... det en klikker her? Det en klikker? Trykk på den. Det et svært tema, så jeg tenkte bare at jeg skulle rase gjennom noen eksempler, så man bare har liksom noe i hodet. Jeg har fått 8-10 minutter, så jeg skal prøve å trekke noen liksom dagsaktuelle egentlig, eksempler. Denne klokka her, det kanskje mange av dere som har en sånn en. Eller en annen fra Apple Watch eller noe sånt. Det jo en treningsklokke som kan samle inn ganske mye data. Det noen som vet hvem det som driver og skal kjøpe denne klokka om dagen? Det noen som har lyst til å rope det ut? Det Google. Og hva det som gjør denne klokka så interessant for Google? Google startet, som dere vet, som en søkemotor, og har utvidet stadig områdene sine. De fortsatt dominerende på søk, men de siste årene så har de også blitt veldig opptatt av helse og helsetech. De kjøpte DeepMind i 2017, Nei, 2014 var det kanskje, som i hvert fall er kunstig intelligens-selskap som bruker og utnytter store datamengder. Det at de kjøper nå Fitbit, det var ikke noe som, det ikke sikkert det går gjennom en gang, og det noe som man har stilt spørsmålstegn ved. Og noe av grunnen til det jo nettopp at det et selskap som plutselig sitter med ekstremt mye data om oss. Så sier Google at nei, de skal ikke bruke dette til reklame, og de skal de har også gått inn for sånn at det skal være en sånn verning på 10 år på at de skal bruke denne type data til andre ting i virksomheten sin og sånn. Men mange stiller spørsmål nå om det egentlig riktig at Google skal få kjøpe Fitbit. Her det en svær gjeng med økonomer som har direkte gått ut og sagt at de mener at dette at de tar kontroll over en datainfrastruktur når det gjelder helse, og sånn sett også beveger seg inn på et helt nytt område. Ok, så et eksempel altså på at data og den klokka di ikke bare helt det du først tenker på, en veldig, veldig praktisk treningskompis, men den legger også igjen spor som kan gjøre noen selskaper veldig rike og brukes på andre områder. Dette egentlig bare en illustrasjon på det som skjer, og som dere for så vidt vet hva skjer. Disse selskapene på siden her selskap som henter inn data bak en app. Og da jeg så dette bildet første gang, tenkte jeg, jeg kjenner ikke et eneste av de selskapene. Og det et marked bak der for kjøp og salg av den type data, som man ikke vet om før man egentlig titter veldig godt etter, og som ikke noe særlig i media, og som vi ikke egentlig vet så mye om, men som jo... gjør noe med hvordan de appene våre ser ut, og hvordan data hentes inn om oss i neste runde. Men det et ganske usynlig marked for data. Eksempel nummer to, han fyren her. Mange har slitt under korona, mange både bedrifter og enkeltpersoner har syntes at det har vært økonomisk tungt. Hva det? Han her fortsetter å tjene veldig mye penger. Han nå verdens rikeste. 1,7 billioner norske kroner har han i formue.
Og han har fortsatt, og Amazon har fortsatt å vokse i hele denne perioden under korona. Nå har han bestemt seg for, eller de bestemt seg for å flytte til Norden, nærmere bestemt til Sverige først, og Norge kommer nok antagelig etter. Men det jeg synes er interessant også der, det er jo hvordan Amazon ikke lenger bare er en... Det ble kalt The Everything Store. Nå er det ikke The Everything Store, det er The Everything Company, fordi at de går inn på så stadig mange nye områder som de ikke har vært inne på tidligere. Og noe de planlegger, som kanskje flere av dere også kjenner til, er dette her som heter Amazon Sidewalk, hvor de smarte tingene deres som Amazon Alexa og andre smarte ting som vi har i huset kan kobles sammen og snakke med hverandre. Og plutselig så får du ikke lenger bare smarte ting i huset ditt som kan snakke sammen, men du får smarte ting i en hel by som kan snakke sammen. Og det er litt spennende å høre også hva det tenker om, hva det gjør med demokratiet vårt, og med også den datainnsamlingen som da foregår til et stort selskap. Tredje eksempelet, TikTok. Dere har sikkert fulgt med på det også, at Trump har villet stoppe TikTok i USA. Jeg tok det med fordi at dette også handler selvfølgelig om Kina som kommer, og etter hvert også ønsker å bli en veldig sterk... altså de sier de vil være verdensledende innen kunstig intelligens i 2030. Og at det er en handelskrig, like mye som det er en kamp om hvem det er som skal bestemme hva som skal være på TikTok og ikke. En dame her hadde jeg gleden av å snakke med, og Bente, som dere skal få høre senere også. Hun har også møtt henne da hun var i Oslo, og det som er Sign Up to Factories hovedpoeng er at algoritmene har makt, og algoritmene kan styre oss og manipulere oss på måter som vi ikke nødvendigvis vet om selv. Jeg kom til henne og sa at 11-åringen min er så mye på YouTube, og jeg synes hun ga meg et veldig godt svar. Hun sa, ja, det er et problem, men det skal ikke være ditt personlige problem. Det bør ikke handle om hvorvidt jeg har en god nok barnevakt eller passer på å sette stopp for hvor lenge hun skal være der og så videre, for det er et eller annet med YouTube og den type, nettbruk som ikke er laget for barn, og som får henne til å være der mer og bli avhengig, og på en måte bruke mye mer tid der plutselig enn det hun kunne tenke seg. Så det er også liksom utgangspunktet for denne diskusjonen, hva er det vi skal gjøre til et individuelt problem, og hva er det vi er nødt til å se på at dette er faktisk ikke greit at alle barn møter når de kommer på YouTube eller andre steder. Men sånn har det ikke alltid vært. Jeg tok med han her også, Tim Berners-Lee. Dette er et bilde fra 1990, da lanserte han WWW. Og gjorde det mulig å koble informasjon sammen på den måten som vi kjenner som internett i dag, og gjorde det mulig å dele og være sine egne redaktører, og egentlig en ekstremt sånn demokratisk ting. Og det han også fantastisk han gjorde, var at han ga den oppdagelsen sin til verden. Han krevde ingenting tilbake. Han sa dette er gratis, bruk det. Og det er veldig mye det vi bruker i dag fortsatt. Dette her er første gang internett blir omtalt i Norge. Det er i 1992, og det morsomme er at det er i Gateavisa, som jo er en ganske sånn anarkisk avis. Der står det blant annet at teknologene har tatt over der hippiene slapp en gang på 70-tallet, og internett er det nærmeste menneskeheten har kommet et storskala anarkistisk samfunn, tenkte man da. Og det står også i reklamen, så står det også at internett er en global oppslagstavle. Så dette var liksom hva man forestilte seg at det kom til å bli. Det ble det ikke, men det var en tro på også at vi alle, skal være med på å bestemme hvordan internett skal være, og hva slags informasjon som skal være der, og så videre. Men også en slags idé om at det var mulig å ikke ha noen form for myndighetskontroll i det hele tatt på nettet. You, yes, you, sier The Time. You control the information age. Welcome to your world. Jeg tror det er ganske mange som ikke føler det sånn i dag. Dette er fra 2006-2007, var dette her. Så det jeg skriver om i den boka er liksom den revolusjonen som vi har hatt fra Tim Berners-Lee til AlphaGo Zero, og DeepMind finner opp måter å slå seg selv i
i spillet Go. Og det har skjedd på egentlig disse årene, og det er ikke mindre enn revolusjonært i styrke, men det har pågått i såpass mange år at kanskje man på en måte har vendt seg til en del av tingene uten å tenke over det lenger. Smarttelefonen kom i 2007, og det er ikke så skrekkelig lenge siden. Så. Disse her har blitt store, og dere kjenner dem, og det er også en del kinesiske som har blitt veldig store, som klumper de seg. Europa har nesten ingen, USA og Kina har de aller fleste av de virkelig store selskapene. Noe av utfordringen her også er at det er disse som både sitter på kunnskapen, sitter på teknologien og sitter på det som skal til for å utvikle det vi trenger fremover. Som er et grønt skifte, gode velferdsordninger, et godt demokrati. Så nå har jeg fått beskjed om at tiden er ute, så jeg skal fort med. Men vi har tre varianter av regulering, og jeg tror vi kan tenke oss en fjerde. Jeg tror vi kan tenke oss at vi kan få til en demokratisk digitalisering. Og jeg håper Norge har de forutsetninger som skal til for å lykkes. Vi ligger veldig høyt oppe på sånn ranking på digitalisering. Og vi har vist gjennom Fedora-streiken blant annet at vi har muligheten til å bruke partssamarbeidet til å få til ting. Så jeg tror at vi kan kunne ta grep om det vi nå ser skje, og ikke bare tenke at det er noe vi må finne oss i. Så tusen takk for meg. Tusen takk til deg, Hilde. Vi går videre til kveldens andre innledning, som ved Bente Karlsnes. Tar hun også godt imot. Hei, kan dere høre meg? Ja. Mitt navn Bente Karlsnes, og jeg synes det helt fantastisk kult å være her. Jeg har aldri vært i samfunnet før, så for min del så dette her en stor opplevelse. Jeg studerte på Universitetet i Bergen, og jeg kan si her og nå at dere knuser kvarteret langt ned i Stevlandet. Ja. Jeg jobber som medieforsker på Høgskolen Kristiania. Jeg har skrevet om politisk bruk av sosiale medier, og jeg tenkte jeg skulle ta for meg disse tre tingene her, medievaner, algoritme og moderering. Og tema i dag, altså hvordan styrer nettet deg. Mitt tema, det blir å snevre litt mer inn. Hvordan styrer nettet hva du ser av informasjon, og hva du kan ytre på nettet. Så jeg skal bruke en del eksempler også, og jeg begynner å snakke om medievaner. Hvordan medievanene i dag, og hvordan de har forandret seg, og hva betydning det har. Og bare for å gi dere en liten oversikt først. Hvis vi ser på et historisk perspektiv, hvor mange leser papiravis eller nettavis på en gjennomsnittsdag, så ser dere at det har gått ganske kraftig ned i løpet av den, ja, en knapp 20-årsperiode. Men så var det over 80% som leser det på en gjennomsnittsdag på midten av 2000-tallet, så vi nå nede på 64. Samtidig så føler vi kanskje at vi aldri leser masse nyheter før, men vi får det på litt andre måter. Og hvis vi ser da på hvordan det blir brutt ned på alder, så ser vi også en del store forskjeller. Hos de eldste leserne så er det en slakk nedgang, men det er ganske stabilt. Og det bildet endrer seg når vi ser på yngre folk, sånn som dere for eksempel. Der ser vi at tallene har gått ganske kraftig ned de siste årene, at det er mindre vanlig for ungdom og unge voksne å lese nyheter på forskjellige kanaler. Og så er det selvfølgelig veldig, veldig mange forskjellige grunner til det, men bare for å koble det til dagens tema, så tar jeg med noen teknologier som vi har fått de siste årene. 2005, inntreden av YouTube, Facebook kom i 2006, iPhone, smarttelefon som kom i 2007.
Og så har vi Snapchat i 2011. Og jeg skal ikke påstå at dette her har forårsaket alle de endringene vi ser, men vi vet at den nye teknologien har endret måten vi bruker tiden vår på. Hvis jeg hadde spurt dere om hvor mange timer dere bruker på Netflix i løpet av en dag, så er det godt mulig at noen ikke har turt å vært helt ærlig. At vi vet at vi bruker masse, masse tid på disse her nye strømmetjenestene. Og hvis vi ser litt nøyere på, særlig interesserte unge mediebrukere, for det virkelig der vi ser forskjellen. Her da Medietilsynet har gjort en undersøkelse, og du kan særlig kikke på den kolonnen der det står sosiale medier, hvor mange som får nyheter via sosiale medier. Så hvis vi legger sammen ja ofte, ja av og til, så er det nesten 90%. Altså at en går til ulike sosiale medier for å hente inn, eller for å ja, følge med på hva det som skjer i samfunnet. Og det har ulike konsekvenser. Og bare for å gå enda mer ned i detaljene, så ser vi også blant, hvis vi ser på sosiale medier, 17-18 år, så er det som bruker sosiale medier for å informere seg om samfunnet rundt det. Og det at det blir litt vanskeligere kattevideoer, og det er humor og kanskje litt falske nyheter innimellom, og så er det litt fra NRK. Altså, det kan være veldig ymse hva det er som dukker opp. Og det betyr også at vi må følge mer med på hva det er som kommer opp. Og vi ser også at Snapchat, YouTube og Instagram er de kanalene som er altså mest i bruk blant de yngste når en skal følge med på nyheter. Og det er også tjenester der algoritme har en veldig stor rolle. Og jeg skal i hvert fall ikke begynne å forklare hva algoritme er til så mange. Jeg går ut ifra her er mange programmerere og mange med veldig tungt teknisk bak. Brukt i disse her plattformselskapene, sånn som Facebook, sånn som Netflix, for å hjelpe oss å sortere informasjon. Den informasjonen som er mest relevant for oss, er den informasjonen vi blir presentert. Og det kan være at vi har interagert mer med bestemte venner eller bestemte type innhold, og så får vi sett mer av den type innhold. Og mens tidligere, de som virkelig hadde makt når det gjaldt mediebruk, det var de som produserte innholdet. Men det vi har sett de siste, ja, i hvert fall 15 årene, det er at de som distribuerer innholdet, de som har plattformer, de som sitter med arkitekturen, de har fått en veldig, veldig viktig rolle. Og da er et selskap som er blant verdens rikeste, og så kommer litt inn på selvfølgelig de tingene som Hilde Nagel skriver om i boka si, Facebook og Facebooks algoritme, som er utrolig verdifull i den forstanden at det er en veldig god forretningsmodell. Samtidig som at vi vet veldig lite om hvordan algoritmene til Facebook fungerer. Hva er det som gjør at vi får sette innholdet som vi faktisk gjør? Men det vi vet en god del om det likevel. Og det her er kanskje et kjent prinsipp for mange av dere som sitter i salen. Altså hvis en gjør det, så skal det skje. If this, then that. Og jeg vil absolutt anbefale denne boka her til Taina Bücher, som skriver en del om de implikasjonene av et samfunn som blir så styrt av algoritmer. Og jeg tar også med det eksempelet som Hilde nevnte tidligere, Zeynep Tufekic. Altså, hun er en tyrkisk-amerikansk programmerer og sosiolog, og skriver om mange teknologirelaterte tema. Denne artikkelen fikk hun veldig mye oppmerksomhet om, fordi at hun skriver om hvis du setter ned på YouTube, så er det en viss tendens til at en får
får presentert innhold som går ett skritt lenger, altså at det blir mer og mer ekstremt. Det var noe hun oppdaget når hun satt og fulgte med på forskjellige valgkampvideoer i 2016. Og etter en stund så var hun i virkelig sånn ekstremmiljøvideoer ved å følge anbefalingene til YouTube. Og hun fant det lignende tendenser når hun så på matvideoer for eksempel, at det i stedet for å bare søke på vegetarvideoer, så ble den anbefalt veganervideoer. Så hun skrev en artikkel om det der i New York Times, som har vært veldig omdiskutert. Også fordi at andre forskere som har undersøkt det, har ikke funnet de samme funnene. Men YouTube har endret algoritmene sine i etterkant. Altså, en skal prøve å unngå at anbefalingene blir så ekstreme som det «sign up to fake it» fant. Men det en tendens til at algoritmene leverer oss innhold som mer av det samme, og det kan bli mer ekstremt. Og vi ser da også at det som virkelig... vi blir presentert mer innhold som engasjerer. Innhold som vi blir trist av, det ser vi kanskje ikke i så stor grad, men ting som vi kan bli veldig begeistret av eller veldig provosert av, det er sånn som blir belønnet av algoritmene til for eksempel YouTube og Facebook. Og det er også noe som en ser i forskningen, at artikler som er mer provoserende, altså det er en tendens at de får større synlighet i algoritmene. Og nå skal jeg begynne å nærme meg slutten. Grunnen til at dette har noe med ytringsfrihet å gjøre, det er at disse plattformene også driver med moderering. De er med på å bestemme hva som er lov til å ytre, hva som er lov til å si, og hva som blir sensurert. Både ved at de er en plattform som veldig mange bruker, og der det kommer innhold som også andre som har Facebook-side må moderere. Og det betyr at alle som har en side på Facebook blir en moderator, enten det er en Facebook-gruppe eller det er en side, sånn som VG. Og de verktøyene som Facebook har, setter også premisser for hva type ytringer den kan ha. Litt av poenget med å bare vise dette her, det er at de verktøyene som Facebook har, gjør for eksempel at du ikke har muligheten til å stenge et kommentarfelt hvis du har en Facebook-side. Og det setter noen implikasjoner for debatten. Og vi har også sett at det er også veldig prominente politikere som blir moderert, for eksempel Donald Trump. Nå går da Facebook og Twitter inn og modererer den amerikanske presidenten. Så jeg håper vi kan gå mer inn på disse spørsmålene her. Den makten som plattformselskapet har når det gjelder hva som er lov til å ytre seg, og hva som er ikke lov til å ytre seg. Hva slags verktøy de legger til rette for oss, og hvordan er dataene som vi legger igjen, hvordan de blir brukt. Så da får vi ta den debatten senere, og da vil jeg takke for meg. Tusen takk til deg, Bente. Vi går videre til kveldens tredje og siste innlegging. Ta Lee Andrew Bygrave godt imot. Takk for det. Veldig hyggelig å være her. Jeg er ikke medlem. Jeg er ikke på sosiale medier heller. Men jeg er her, og det er viktig. Da jeg var på rundt deres alder, så var det 1984 av George Orwell, og til dels også Alice Huxley's Brave New World, som var de store dystopiene som man brukte som referansepunkt for hvordan man skulle måle samfunnsutviklingen på. Jeg ser nå at det er egentlig... Skal jeg tilbake egentlig? Er det mulig å gå tilbake? Jeg har bare en der. Tilbake til første slide. Vennligst. Grazie. Jeg tenker nå at det er dette bildet der som er det beste, eller i alle fall et mer betegnende
referansepunkt for samfunnsutviklingen enn Orwells 1984 eller Brave New World. Det et bilde fra Franz Kafkas Det Prosess, prosessen, som han skrev tilbake i 1914-1915. Det ble ikke helt ferdig, men denne romanen vel verdt å lese. For den omhandler om den omhandler Josef K., som blir beskyldt for å ha begått noe som han ikke forstår, og han ender opp med å bli drept. Og samtidig, selv om han ikke forstår hvorfor han blir drept, så aksepterer han på en måte drapet som rettferdig. Men det en ganske marittaktig prosess, og det bildet der tenker jeg betegner veldig mye av det vi opplever nå med svarte bokser, manipulering og så videre, som de to foregående talerne har til dels vært innom. Men det ikke vært klart at Kafkas prosess skulle være så relevant for nåtiden, og særlig da internettet ble til for cirka 50 år tilbake, så var det ikke noe prosess-lignende, marittaktig lignende tilstander som var i mente da. Og da har vi et bilde av en sånn cowboy hat. Hvorfor det? Jo, det John Perry Barlow, som i 1996 kom med en berømt erklæring om nettets uavhengighet, hvor han skrev blant annet «Governments of the world, you weary giants of flesh and steel, I come from cyberspace. You are not welcome among us. You have no sovereignty where we gather.» Dette var 1996. Og Hilde var så viste til some time første side fra 2006, så det har tatt denne tanken om at nettet skulle bli et sånt fristed, et sånt utopi, har vært ganske sterk opp til nok så nylig. Men som mange av dere klar over, så realiteten nå ganske annerledes, og det som Barlow overså fullstendig, det var blant annet jussen. Jussen, det jeg jusprofessor, så jeg litt opptatt av juss. Men det det som har vært til stede på nettet hele tiden, har ikke vært lovgivning fra myndigheter, det har vært avtaler, og massivt av avtaler, og veldig lange avtaler. Og vi har alle bundet av disse avtalene, og vi inngår disse avtalene, ofte nytt å tenke hva vi inngår i, uten å lese det vi inngår i. Men det bildet der også litt misvisende. Nesten like misvisende som Barlows erklæring om nettets uavhengighet. Her det på en måte to jevnebyrdige parter som inngår en avtale på en sånn vennlig måte. Men det ikke slik avtaleverden fungerer egentlig ut i nettet. Altså, jeg har noen forsøkt å lese faktisk hva de har vært med på når de blir et medlem, ikke av studentsamfunnet, men av Facebook eller TikTok eller you name it. Det ganske ensidig, det sånn enveiskjøring egentlig, hvor man som sluttbruker ikke har egentlig noe reell makt, unntatt å la være å bruke tjenesten. Så det har vært jussens rolle i stor grad når det gjelder å bygge opp de maktstrukturene som nettet nå representerer. Og vi har da endt opp med det der, som jeg selv har tegnet. Et bilde hvor vi egentlig nok så bløttet for privatliv, og som vi ikke har egentlig veldig mye kontroll over. Og alt dette blir da forsterket gjennom svarte bokser og gjennom såkalte dark patterns, som Bente var litt innom. Og som Karen Jung, en kollega av meg ved University of Birmingham, har skrevet, betegnet som hyper-nudge.
det vil si ganske usynlige manipulerende trekk ved nettet som gjør oss fanget, og som gjør oss på en måte medgjørlig til mye som vi ellers ikke ville vært medgjørlig til. Men er det alt som jussen har å si, så er det bare kontakt som gjelder? Nei. Dere alle har hørt om GDPR, the GDPR, the General Data Protection Regulation, som EU vedtok i 2016. Det er et instrument som, altså den personvernforordningen, som har gjort personvern til en ganske populær størrelse. Men fremdeles ganske ukjent for de aller fleste, i alle fall ikke jurister. Men dette beiste da representerer forordningen, fordi det er en svær forordning. Den er nesten like problematisk i sin størrelse som mange av disse online-kontrakter som vi undertegner. Men det er ansett av mange som en slags redning, noe som skal ikke føre oss tilbake til denne visjonen som John Perry Barlow hadde, men i alle fall som skal jevne ut litt dette maktmisforholdet mellom de svære GAFAM, altså de digitale gigantene, og oss enkeltindivider. Og det er mye bra i denne forordningen, og jeg velger å fokusere på artikkel 22, som gir oss alle en rett til å ikke være underlagt helt automatiserte beskyttingsprosesser når de har rettslige eller similarly significant effects eller consequences for oss. Og det er en rettighet blant flere andre. Vi har også en sånn rett til human in the loop, det vil si at hvis man er underlagt en helt automatisert beskyttingsprosess, så kan man alltid spørre om jeg vil ha et menneske inn i bildet her som skal ta stilling til hva maskinen har tatt stilling til. Så en sånn rett til human in the loop. Man har også en rett til kontradiksjon, eller a right to contest, en helt automatisert beslutning. Og så har man i tillegg en rett til betydningsfull informasjon om logikken som ligger bak, som denne beslutningen hviler på, samt informasjon om betydningen og konsekvenser av denne behandlingen som denne beslutningen innebærer. Så i prinsippet gir GDPR, personvernforordningen, oss ganske sterke rettigheter til å gjøre noe med maskinlæringsbaserte beskyttingsprosesser med svarte bokser og så videre. Spørsmålet blir om vi tar disse rettighetene i bruk. Og det kan vi diskutere etter hvert. Takk. Tusen takk til alle tre innledere for spennende innledninger. Vi skal få høre mye mer om dette i sofapraten etterpå. Men før vi kommer så langt, så er vi nå klare for kveldens kunstneriske innslag. I dag har vi altså med oss Studentersamfunnets interne teater. De er om dagen i full sving og setter opp musikalen Spring Awakening, som er så heldig å få en liten smakebit på i dag. Men før de skal opp på scenen, så skal Katrine Storemyr, som er produsent, komme opp og si noe nå. Ærede storsal, kan dere høre meg? Ja. Ja, mitt navn Katrine, og jeg står her på vegne av Studentsamfunnets interne teater og Studentsamfunnets orkester. For som Karin sa, så setter vi opp en musikal med navn Spring Awakening. Litt kort om musikalen, sånn at dere har litt bakgrunn med dere når dere skal se innslaget vårt nå, er at den handler om en gjeng ungdommer som er fanget i en kristen-konservativ verden som styres av de voksne, og ungdommene, eller gjennom ungdommenes nysgjerrighet på egne kropp
kropper, begjær og følelser, så utforsker musikalen tematikk som kjærlighet, seksualitet og identitetsskapning. Musikalen den fordrer også til refleksjon ved å ta publikum med på en reise gjennom ungdommenes uvitenhet, kritiske tanker og uskyldige handlinger, som viser oss hva utfallet av mangel på informasjon kan være. Det innslaget som dere skal få se i kveld heter Alene og føkt, og tar for seg følelsen av hjelpesløshet etter at ting ikke har gått akkurat sånn som du ønsker det. Så på vegne av SIT og SO så håper jeg at dere liker innslaget, og at vi ser dere i Storsalen siste uka i oktober. God fornøyelse! Det er et punkt hvor du vet du føkt. De tar inn på deg, du ettersøkt. Ikke mer å si, du blir ikke hørt. Du har trynet nå, nå løpet kjørt. Det verste her, det så klart at den største driten, den har de spart. Og du spør deg selv, hva har jeg gjort? Du er bare en flue. De vil vise deg bort. Det er faktisk du fryser til. Det hjelper ikke å stivne nå. Du er faktisk du roper ut. Og du vet det er det. Fra alt, ja, gjerne det. Finne på en løgn, sånn at du kan få fred. Bare lenge nok til å ta neste trekk. Bare lenge nok til at du kommer deg vekk. Smooth overgang der, ja. Tusen, tusen takk til Studentersamfunnets interne teater og Studentersamfunnets orkester. Beklager at jeg glemte å introdusere deg i stad. Jeg gleder meg i hvert fall veldig til å se hele resten av musikalen og håper at mange av dere går inn på samfunnet.no og bestiller dere en billett til den. Men da så tar vi altså en pause. Jeg vil minne om at det er ikke lov å mingle mellom bordene i pausen, selv om det er veldig hyggelig, så jeg håper at alle kan holde seg til plassene sine. Så ses vi tilbake her om 15 minutter.
the law, computers and law. Kan Storsalen igjen falle til ro? Flott. Da er vi klare for dagens sofaprat. Men da åpner vi også for spørsmål fra salen. Og hvis du har et spørsmål, så kan du gå bort til Nina, som sitter der borte og vinker og registrerer deg. Og så blir en altså ropt opp når det er din tur. Jeg vil også be om at alle som stiller spørsmål går ned inn fra talerstolen med en gang etter en har stillt sitt spørsmål. Da rekker vi å sprite den før neste person kommer opp. Da gir jeg ordet til deg, Tushan. Hører folk meg? Jeg antar at folk hører meg. Det er bra. Takk for gode innledninger til alle tre. Et av hovedproblemene vi har lyst til å snakke om i dag, det er akkurat den type suspens jeg har lyst til å ha. Et av hovedproblemene vi skal snakke om i dag er hvordan spesialisert innhold på internett kan påvirke vår mening. Det kan jo være ved litt større, viktigere valg, som hva man skal stemme på et politisk valg, men litt mindre viktig valg som hva slags sko jeg skal kjøpe neste gang. The Social Dilemma er en dokumentar som nylig kom ut, som stiller kritiske spørsmål rundt sosiale medier, og spesielt da aktørene, og makten de har på å påvirke vår atferd, og hvilke aktører da, som får lov til å påvirke hva vi tenker og gjør. Så til alle tre, hva ser dere på som den største utfordringen ved at noen få aktører har muligheten til å påvirke så mange av oss? Hilde? Skal jeg begynne? Altså jeg har også sett det social dilemma. Det jeg har lyst til å si aller først er at jeg ser på den litt sånn forskningskritisk også, fordi at jeg synes det er noe særlig sånn kildebruk og det her og sånn, som er litt sånn på kanten. De tegner et veldig liksom dystert bilde, og der bruker også litt selektivt, synes jeg, en del informasjon der. Men når det er sagt, det jeg fikk veldig ut av å se den også, som jeg, så jeg tenker at den store utfordringen for oss nå, det er å prøve å begrense bruken av den forretningsmodellen og se om vi kan finne noen gode alternativer til den. Mm. Du har lyst til å si noe? Ja, det at vi snakker om aktører som på en måte legger til rette for offentligheten vår i veldig stor grad dag. Altså veldig mye av offentligheten vår har blitt flyttet over på disse private kommersielle plattformene. Samtidig som at det er selskap som vi har lite innsikt i. Vi drev å snakke om dette med manglende innsikt i algoritmene, men det er også selskap der hensikten er å tjene mest mulig penger for aksjonærene. De skal ha stort overskudd. Og det betyr at det er veldig viktige premisser for hvordan det fungerer, altså for eksempel algoritmene, det får ikke vi innsikt i. Og for min del som forsker og som vil forske på politisk bruk av sosiale medier, for eksempel i den amerikanske valgkampen, så er det massevis av data vi ikke får tilgang til. Det å skulle få tilgang til hvor masse poster eller grupper eller pages som blir fjernet fra Facebook. Det er sånn som vi kan få vite hvis Facebook ønsker å, om vi eventuelt blir påvirket når vi skal ta et politisk valg. Det tenker jeg er et stort problem. Mm. Har du lyst til å tilføye noe? Dette ligger litt utenfor min ekspertise som fagperson, men jeg tenker at et stort problem som jeg tror ligner litt på det Bent og Hilde har fortalt om, det er den automatiserte virkelighetsoppfatningen som vi ender opp med, hvor mange er fanget i sånne ekkokamre, hvor det er vanskelig å finne frem til en felles, altså, felles forståelse på hva problemet er, hvor er veien videre, på tvers av samfunnet, og det ser vi nå på et sånn
verst tenkelig måte, eller ikke verst tenkelig, men I alle fall en urovekkende måte I USA under valgkampen, hvor denne atomiseringen har ført til såpass stor polarisering også. For du nevnte jo I sted artikkel 22, nettopp det med at profilering ikke skal ha, eller automatiserte prosesser ikke skal ha rettslige utfall. Da. Men her har jo profilering tydelig et annet utfall som ikke rettslig. Burde da GDPR-en inkludert en klausul om dette her, og at det ikke bare rettslig utfall, men også for eksempel at reklamene jo profilering. De lager en profil av brukeren og reklamerer på det. Burde da dette bli inkludert I GDPR? Mm. Altså, der tror jeg du kanskje misforstått artikkel 22, og det ikke... det ganske åpenbart, fordi jeg måtte gå veldig raskt frem, men I artikkel 22 så det ikke bare beslutninger som har en rettslig konsekvens, men også lignende konsekvenser for et enkelt individ. Så det kunne kanskje være weblining, altså prosesser som ender opp med å diskriminere blant forskjellige personer ut fra en profil. Så indirekte da vil det ramme også profilering. Men det veldig stor diskusjon blant jurister og andre fagfolk om hva egentlig en similar konsekvens til en rettslig konsekvens. Da det mye uenighet. Mm. Bente? Ja, jeg skal ikke prøve å snakke om artikkel 22, for det har jeg virkelig ikke greie på. Men når det gjelder det med profilering, og hvertfall sånn som det fungerer på sosiale medieplattformer, så ser vi allerede nå at en del av plattformene har tatt konsekvenser av at det veldig problematisk å holde på med. For eksempel på Twitter så ikke lov til å ha politisk reklame. I 2020 så har de forbudt det. På Facebook det lov, men de driver ikke faktasjekking, så vi kjenner til at politiske kandidater har kommet med falske, manipulerte påstander, og de får lov til å poste det der. Samtidig kunne vi også nettopp høre at etter valget I USA så skal det ikke være lov med politisk reklam på Facebook. Så dette et felt som veldig dårlig... Altså det lite konsekvens på reglene på tvers av disse plattformene, samtidig som dette en arena som faktisk kan påvirke oss, men vi vet I liten grad hvordan det påvirker oss. Mm. Hilda? Jeg har lyst til å trekke inn det der som kom fram på den videoen vi så før vi begynte møte I dag, med hvordan dette I ulike land også, fordi det klart, man skulle veldig ønske å regulere, men så ser man også at det jo virkelig myndigheter som misbruker en regulering til å kontrollere. Og det også eksempler på lover som innført med tanke på å ta for eksempel hatytringer og negativt innhold, og så brukes de av andre land til akkurat det stikk motsatte. Så det kan man gjøre litt sånn motløs I forhold til det der skulle bruke klassisk regulering inn. Og I tillegg så det jo det at, og det jo ditt, jeg heller ikke jurist, jeg skal ikke mene så mye, men det jo litt, det jo globale fenomener og lokale og nasjonale lovgivninger til dels, som så synes jeg, lille jeg har jobbet med det, liksom vanskelig å se hvordan du skal få på plass veldig sånn tydelige, enhetlige reguleringer. Så jeg lurer også på om vi nødt til å gå litt den andre veien og se hvordan kan vi bli litt mer klare over hva som skjer, for det så mye av det som skjer som så skjult. Det så mye av det som skjer som Bent var inne på, som vi ikke vet noe om, vi får ikke innsyn. Og da det veldig tøft å være enkeltperson og stå og skulle banke på hos Facebook og spørre, men kanskje litt bedre hvis vi kunne hatt en form for sånn, ja, jeg vet ikke, algoritmetilsyn eller enda sterkere bygge opp tilsynene vårt til å ta en sånn vaktbikkjerolle for oss. Kanskje du har meninger om det, men det I hvert fall kanskje en vei å gå. Ja, hvis jeg skal ta ballen nå, altså man så at datasynet her I Norge I hvert fall prøvde å stå opp for studenter nå nylig, de studentene som har tatt dette IBA-programmet, som ikke kunne avlegge en vanlig eksamen på grunn av COVID-19. Da hadde IBA, den International Baccalaureate Organisasjon, eller IBO kanskje det heter, de hadde da brukt en algoritme til å komme frem til
en sånn sensur basert på flere faktorer, og studentene ble gitt klarhet over faktorene, men ikke klarhet over hvordan de faktorene ble da vektet i forhold til hverandre. Og da tok datasynet affære, det norske datasynet, men til tross for henvendelse til IBO, så fikk ikke datasynet innsyn i the secret sauce. Mm. Altså, de fikk ikke innsyn i logikken til algoritmen. Det nektet IBO å gi dem. Og, så tilsynsmyndighetene får også utfordringer på det feltet. Men vi har også sett at det mange som har krevd at en må ha etiske regler for algoritmer, altså kanskje særlig teknologer som har stått bak den type krav, fordi at en ser at dette her er kraftfulle mekanismer som virkelig sorterer i hva type, ja, for eksempel informasjon vi får tilgang til. Men det er ganske vanskelig å gjennomføre i praksis, fordi at hvis en åpner opp algoritmene, så har en ødelagt forretningsmodellen, for eksempel til Google. Altså den søkemotoren har vist seg å være veldig, veldig godt fungerende for å hjelpe oss å finne det mest relevante søket. Men hvis det var fullstendig åpenhet om hvordan den fungerte, så hadde ikke Google vært et så verdifullt selskap enda. Så det går liksom, der er noe sånn paradoks i altså det hemmeligholdet er helt nødvendig for at de skal fortsette som selskap, samtidig som at for vi som borgere og konsumenter, så kan det være ganske krevende når det blir så hemmelig som det er. Men jeg vil bare følge opp det med det du sa om regulering, fordi akkurat nå er det en tendens at veldig mange snakker om at vi må regulere, vi må bryte opp disse her selskapene, for det er så fælt alt det den teknologien medfører. Jeg har skrevet en bok om falske nyheter og desinformasjon, og det som går igjen, og blant annet fra et ekspertpanel i EU, det er anbefaling om å absolutt ikke innføre for eksempel lov mot falske nyheter. Mm. Fordi at det er så lett for autoritære ledere til å bruke det for å bli kvitt opposisjon, for å bli kvitt brysomme journalister. Så hvis en tenker sånn, ja, men vi kan regulere oss ut av de problemer vi har i dag, så er det en ganske farlig quick fix. Og så er det et problem med ytringsfrihet, som igjen er en veldig viktig menneskerettighet. Så man kommer fort opp i et sånn klem på grunn av artikkel 10 av EMK, for eksempel, den europeiske menneskerettskonvensjonen. Så hvis man prøver å lovregulere for å bli kvitt disinformasjon og sånt, så får man ofte sånn motsøksmål. Mm. Fordi at dette forstyrrer vår rett til ytringsfrihet, som innebærer også en rett til å motta informasjon. Det er ikke bare en rett til å ytre seg, men også en rett til å motta informasjon. Mm. Hvis jeg kan gå litt tilbake til det med innsyn inn i algoritmer. For dette black box-begrepet kommer ikke av nødvendigvis at man ikke har innsyn inn i hva bedriftene driver med. Det er jo også algoritmer der man ikke helt har funnet ut av hva som faktisk skjer. Hva gjør man i disse tilfellene, hvis man skal ha innsyn? Jeg kan i hvert fall begynne med et teknologisk perspektiv. Jeg har hørt om en såkalt XAI-bevegelse blant teknologer, Explainable AI, som innebærer systematiske forsøk på å gjøre de kompliserte maskinlæringsprosessene mer oversiktlige, mer forståelige. Og det er fremdeles i en tidlig fase, har jeg skjønt. Men det er i alle fall en av flere veier man må gå. Mm. Kan du bare dra frem et eksempel fra mitt fagfelt? Altså når det gjelder politisk kommunikasjon og mediestyrer, mange av de som ikke er programmerere, altså folk som jobber på det feltet. Men der prøver en å gjøre en slags form for reverse engineering, i den forstanden at en ser på
hva informasjonen har blitt matet inn i algoritmer, og hva resultatet blitt. Og så har en prøvd å skulle utifra det analysere hvordan algoritmen satt sammen, og hvordan den skrudd sammen, hva det som blir premiert. Og for eksempel den boka som jeg dro fram, Taina Bücher, som en humanist innenfor medieforskningen, hun har brukt den metoden for å undersøke algoritmer, og en annen metode er rett og slett å snakke med de som har utviklet det, altså programmererne, og snakke med folk som i ulike selskap, og prøve å finne ut hva det prøver å oppnå. Hva den har prøvd å skrudd sammen her for å lage en feed, for eksempel, en nyhetsstrøm. Mm. Gøy. Det var faktisk ikke meningen. litt tilbake til det med den explaining of AI-greia. Sånn som jeg forstår det, så det ikke insentivisert at man skal ha innsyn i algoritmene. Skal vi da bare satse på at alle teknologier har denne moralen, da, la oss kalle det, for at det skal skje? Ja, nei, altså jeg tror du påpeker et viktig problem her, dette med insentivisering, og jeg har skjønt også at mange teknologiske miljøer sliter med å inkludere ulike samfunnsverdier i den tekniske jobben, i den tekniske verden. Så når jeg snakker med folk som driver med kryptografi, så gjør de for det er gøy. Ikke sant? Det er matematisk tilfredsstillende å få til veldig kompliserte krypteringsalgoritmer, men de tenker ikke på ja, hvordan skal disse egentlig brukes. Altså, de tenker ikke på den samfunnsmessige biten. Mm. Men det er da institusjoner som NTNU, våre universitetene ellers, da har de en jobb å gjøre ved å inkulkere den samfunnsmessige biten i denne utdanningen. Mm. Og det ser vi, altså det begynner å befeste seg i grunnutdanningen til teknologer, men det tar tid. Mm. Det tar tid. Hilda? Nei, hvis du går inn en litt annen vei, du snakket om insentivering, og noe av det som slående når du ser den social dilemma, og når du hører en del av de som har jobbet for selskapene snakke, er jo at insentivene har vært at man skal holde på oppmerksomheten på en sånn måte at man får, og kanalisert den på en sånn måte at man får mest mulig penger ut av den, der vi har blitt varen på sett og vis. Og det er jo det grunnleggende problemet her for veldig mye av det vi snakker om, så før man får brutt det, så er jeg redd for at ikke, altså det er alltid kjempebra at teknologer er mer bevisst på etikken og at vi får mer innsyn i hva som skjer og sånn. Men sånn jeg ser det i hvert fall, så er det liksom grunnleggende problemet her er at du har fått en dataøkonomi basert på at den brukerdataen vår er verdifull. Og liksom, hva gjør vi med det da, når vanlig regulering ikke hjelper? Jeg tror noe er nok å sette, jeg tror noe er å sette noen grenser for selskapene, for eksempel når det gjelder skattlegging og om ikke oppsplitting, i hvert fall sånn som jeg nevnte, at de ikke skal kunne få lov til å kjøpe seg inn i en masse type virksomheter uten at man stiller spørsmål. Også at man begynner å se på liksom, hva slags konkurransefortrinn har de på den plattformen sin, ikke sant? Selskap som både eier plattformen, men også har masse tjenester som konkurrerer potensielt med andre på den samme plattformen, hvor de har mulighet til å gi sine produkter fordeler ved at de sitter på store mengder informasjon og sånn. Der er EU veldig på ballen om dagen, og synes det er veldig bra, men liksom, gå på det. Men så i tillegg kanskje se at følge de datastrømmene da, og kanskje også på en eller annen måte ta tilbake litt mer eierskap til dataene våre. Ja. Og det er mange måter, jeg kan holde langt foredrag om, det er mye det jeg skrevet om i boka også, men å begynne å stille seg det spørsmålet i hvert fall. Ikke sånn at jeg skal på en måte nødvendigvis liksom ha penger for min Google-lokasjonsdata, fordi det er så lite uansett at det spiller. Men å begynne å følge datastrømmen og se hvordan er det man kan på en eller annen måte sette noen grenser og si at ja, jeg gir frem meg data til dette, men ikke til dette, på en annen måte enn GDPR gjør. Mm. Ja. Ja, og jeg tror det et kjempespennende spor, fordi at når vi legger fra oss data i disse ulike tjenestene, for eksempel i Gmail, eller når vi går på Google Maps, eller når vi går på
Google Trends eller hva det nå skal være for noe. Altså vi legger inn massevis av spor, men vi vet ikke akkurat hvordan disse dataene skal bli brukt. Og i begynnelsen så visste heller ikke Google helt akkurat hvordan de skulle tjene penger på dette her. Altså de utviklet etter hvert den annonsmodellen, og jeg husker i 2004 da Gmail kom, så begynte jeg å bruke den ganske tidlig, og så sendte jeg mail til venninne, og så så jeg, oi, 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 her er masse annonser ved siden av den mailen min, det hadde jeg ikke sett før, for jeg hadde universitetsmail og sånt. Og så spurte vi, oi, hva er det som skjer? Er det noen som sitter hos Google og leser gjennom mailen vår, og så plasserer annonser? altså, for det var veldig tidlig at den fikk den type annonsemodell. Og så skjønte vi at her blir det innholdet skannet, og så kommer det opp annonser som passer til det vi skriver om i mailen. Og dette var veldig, veldig tidlig, og Google har nå raffinert og gjort dette veldig mye mer sofistikert. Og det vi også vet nå, det at de jobber veldig mye med predikasjoner. Og i denne Murstein-boka til Schuboff, den amerikanske sosiolog som har skrevet om overvåkningskapitalisme, hun skriver veldig mye om predikasjonsøkonomien. Så når vi gjør ymse-søk, så kan det bli brukt for å lage altså ulike typer kunstig intelligens på helt andre områder enn hva vi kanskje forestiller oss. Og jeg tenker det er den voldsomme dataflyten. Vi har ingen kontroll over hvordan våre data blir brukt. Det tenker jeg noe som en kan gripe fatt i. Kanskje mer enn en reguleringssammenheng da. Jeg minner om at talelisten er åpen, så det er bare å stille seg opp og stille spørsmål. Jeg har lyst til å ta det litt tilbake til det med politisk styring. Veldig mange tenker på Cambridge Analytica, og man har også sett nylige eksempler, som for eksempel en sittende i Polen som brukte sosiale medier som en viktig del av sin valgkampstrategi, eller kampanjer på sosiale medier. I Norge er det ikke lov til å reklamere på tradisjonelle medier som politisk parti, men det er lov på sosiale medier, sånn som jeg har skjønt det. Først til Bente. I hvilken grad vil du si at politiske partier i dag bruker sosiale medier for å øke sin oppslutning? Ja, jeg må bare en liten korreksjon. det er ikke lov med politisk TV-reklame. Ja. Og grunnen til det er at det ble sett på som et sånn sterkt medium, at her måtte publikum beskyttes litt. Det er ganske uvanlig i resten av Europa, men vi har lov, eller altså, politiske partier har lov til å reklamere i aviser, på plakater, i gatebildet, og ja, så politisk reklame er per definisjon lov, men det er liksom TV som er liksom spesielt. Men i praksis så er det lov til med politisk TV-reklame, fordi at den kan gjøre det på nett, akkurat sånn som du sier, at den kan gjøre det på YouTube, den kan gjøre en kan ha videoreklame på Facebook, og det blir veldig hyppig brukt. Og nå så kan en også gjøre undersøkelser på Facebook-annonser som det politiske partiet har gjennom Facebook Ad Library. Og da kan vi se hvor mye penger de legger igjen der, hvem de retter seg mot når det gjelder kjønn, når det gjelder alder, når det gjelder geografi. Og det er en ganske interessant øvelse å gå og se hvem som er de viktige velgerne, hvem som er de lite viktige velgerne. For det er det selvfølgelig mange av Norges befolkning som er lite viktige for partiet. Mm. Så man kan si at de bruker sosiale medier for å øke sin oppslutning? Absolutt, ja. Det er kjempeviktig, og det er en fullstendig integrert plattform for partiet. Og for eksempel det med å annonsere i nettaviser, det er ikke så vanlig lenger for politiske partier. De får mindre, de bruker mindre penger på det, og så legger de heller igjen penger på for eksempel Google og Facebook, fordi at de når og kan målrette veldig spesifikt mot bestemte velgergrupper. Men hvis TV er et sterkt medium, og det er derfor ikke lov til å reklamere deg, hvorfor er det da lov på sosiale medier? Ja, og det har vært masse diskusjon. Skal en ha lov til å reklamere på TV? For det er litt... Er det egentlig så sterkt? Altså, stemmer det egentlig? Vi
vi har ikke hatt mulighet til å teste ut egentlig. Men det klart at det på, I sosiale medier så kan vi måle, vi kan se hvor mange som har sett det, hvem som har sett det, og ja, ymse bakgrunnsvariabler. Så det kanskje et smutthull en har funnet og utnyttet det, men det I hvert fall noe som alle partier holder på med. Ja. Hilde? Jeg bare kort replikk til det. Jeg synes det helt sprøtt å tenke på egentlig. At liksom når TV kom, og det så innmari sterkt å se bilder, så vi kan ikke drive med politiske klam der. Men sosiale medier, det liksom helt... det jo noe veldig paradoksalt, synes jeg, I dagens situasjon med sånn det har blitt. Da. Mm. Enig. Men det var en grunn til at man tenkte det, og det, grunnen til at man tenkte var at man tenkte at det å ta et politisk standpunkt og det å forholde seg til informasjon der det dette møtet handler om, det må du gjøre på en eller annen måte I en situasjon hvor du kan ta det til deg på en måte som du relativt liksom, rasjonelt og godt presentert. Sånn. Og det noen sted de ikke får det egentlig, så det jo på sosiale medier hvor det blandes igjen med kattebilder og et eller annet greier. Ikke sant? Det jo... Det jo virkelig ikke et sted hvor det lett å være liksom, ryddig og ta fram system 2-delen av hjernen og tenke langsiktig og sånn. Fordi det handler om å reagere kjapt og følelsesmessig. Mm. Og man kan også si at mye spesialisert politisk innhold skjer indirekte. Man kan jo få mer av det på feeden sånn innholdsmessig og samme type politiske meninger hvis man for eksempel har likt Facebook-siden til et parti. Og dette kan være på å skape et ekokammer. Dersom man ikke ønsker den effekten, dette noe man kan regulere for? Noen spør eller kalle? Spør juristen. Nei, jeg tror det veldig vanskelig. Jeg tror løsningen egentlig ligger hos alle oss som enkeltindivider. Jeg har valgt å ikke være på Facebook, jeg har valgt å ikke være på sosiale medier. I det hele tatt. Det kanskje lett for meg å gjøre, fordi jeg tenker jeg trenger ikke noe Facebook-feed. Når jeg ser på min kones Facebook-feed, jeg tenker jeg, herregud. Ikke sant? Så mye tid på så mye tull. Nå må jeg være litt forsiktig. Men ikke sant? Jeg tenker dette tidsfordriv, og så denne manipuleringen som foregår samtidig. Men jeg ser også det kjempenyttig også, så det litt sånn, det er ikke bare å si nei, avstå fra Facebook eller andre sosiale plattformer, men jeg tenker man bør reflektere grundig på hva man med på. Du snakker om Gmail. Jeg har aldri vært på Gmail fordi jeg vet at Google lagrer alt. Og tidligere så lagret de uten noen tidsbegrensning. Jeg tenkte, nei, dette skal jeg ikke være med på. Så, ja, og jeg bruker, når de gjelder søk, så jeg bruker DuckDuckGo. Det kan enda DuckDuckGo har en sånn skjult algoritme som de bruker for å fange meg. Men jeg får ikke veldig mange reklame fra DuckDuckGo. Og jeg får stort sett de søk, tror jeg, de hits jeg ute etter. Før du svarer, Bente, så vil jeg be Bendik Våde gjøre seg klar til å stille spørsmål. Jeg vil bare følge opp litt det med, det har blitt nevnt filterboble og ekokammer. Og det begrep som blir masse omtalt I dag. Det har vært begrep som har sirkulert ganske lenge. Når det gjelder hva vi faktisk vet om de fenomenene, så... har medieforskningen vist at eksistensen av filterboble veldig omdiskutert, og egentlig, har egentlig blitt tilbakevist I veldig mange studier. At hvis en tenker på tradisjonelle medier, at det kan være sterkere filterboble, altså der vi primært leser eller forholder oss til innhold som vi enige med. Og hvis vi tenker tilbake... Hvis vi tenker tilbake 10-20, hvertfall 15-20 år, da han til og med hadde partipress I Norge, når en abonnert på en avis, og en så på NRK,
Det var filterboble. Det var en kjempefilterboble, for da fikk en veldig begrenset tilgang til informasjon og når det gjaldt nyheter. Så på mange måter så har internett og de sosiale medier åpnet opp tilgangen vår til informasjon, at vi har tilgang til et bredere sett med kilder og mer informasjon. Men så hvis vi forstår filterboble som altså, hva type informasjon vi tar til oss, hvor ensidig eller mangfoldig det, så ekkokammer, det lettere å på en måte bevise. Altså hvis vi da tenker på folk som vi har noe til felles med, folk som vi enige med. Vi kan lese veldig mangfoldig type informasjon og nyhetskilde, men det blir ofte filtrert gjennom nettverket vårt. Og da kan denne her enighetstendensen få lov til å vokse via for eksempel sosiale medier. Det er selvfølgelig noe som mange er bekymret for. Og medier som, jeg vet også her i Trondheim, at den jobber med hvordan skal man personifisere nyhetene. Så det kommer til av norske redaktører, at den er veldig bevisst på det, at den skal unngå disse her ekkokamera, at den skal gi et mangfold av nyheter, sånn at den skal klare å bryte ut av den bobla. Kort kommentar fra deg. Ja, veldig kort bare til deg, Lisi, for vi kan jo sitte her, og jeg er veldig enig, prøve å begrense oss selv, eller gjøre gode valg selv da, på hvordan vi skal og se liksom, hva selskapene driver med, sånn at vi kan komme unna de verste tingene, kanskje kutte ut Facebook og sånn. Men jeg blir også veldig provosert når jeg ser sånn Yuval Harari, som da er historiker, på forsiden av Aftenposten, sier at det er de mektigste folka velger å ikke ha smarttelefonen. Det er da du er vinneren, liksom. Fordi det er jo en verden som etter hvert blir ekstremt delt, ikke sant? De som har mulighet til å ta seg det privilegiet og velge det bort, og har andre måter å liksom, innrette seg på, og alle andre som ikke har det. Og verst også egentlig de som, for eksempel, la oss si du er barn i en familie hvor det ikke leses noe særlig, hvor man surfer på visse type ting som ikke er skolerelevant, få andre Google-søk enn om du kommer. Ikke sant? Så det er så gjennomgående klasseskiller her. Da. Mm. Så jeg ville bare si det også, at jeg tror vi må jobbe langs andre linjer enn å kutte ting ut og droppe smarttelefonen, tror jeg ikke er mulig for de aller fleste. Da kan Bendik Våde få stille sitt spørsmål, og Ola Mæle gjør seg klar. Ærede Storsal, jeg heter Bendik, og jeg er medlem. Før søkelyset ble rettet på det datamarkedet vi har nå, så var det jo vanlig at bedrifter gjennomførte markedsundersøkelser og gjorde statistikk for hold. For å kunne predikere sine potensielle kunder. Da. Så hvorfor er det problematisk at i dag er datamaskiner som gjør denne statistikken og disse undersøkelsene automatisk? Hvorfor var ikke det et like stort problem da det var mennesker som gjorde det? Hilda? Jeg vet ikke om det er en direkte svar, men jeg snakket litt om Google i mitt første eksempel her. Og det jeg ikke sa var at Google, når de kjøpte DoubleClick, kom på begge sider. De ble både søkemotor, og de fikk en kontroll inn på reklamesiden av plattformen. Så det jeg mener er spesielt nå, det er ikke nødvendigvis at dette skjer med avanserte på en måte, algoritmer og datakraft. Det er at det er et selskap eller få selskap som kontrollerer veldig mange deler av en svær produksjonsrekke. Da. Og sånn som Google, når de da sitter både med veldig bra kraft på det som er å kunne videreselge den dataen som de henter inn, og samtidig henter den inn, så handler det ikke bare om liksom, gode markedsanalyser, det handler om at de kan bruke de markedsanalysene til å vokse seg ekstremt mektig og sterke, også innenfor nye områder. Før vi går til neste spørsmål, så vil jeg gi ordet til Karen. Ja, da lurer jeg på om Storsalen kan godkjenne at vi setter strek i tallliste om 3 minutter. Jeg tar det som et ja, da gjør vi det.
Da kan Ola Mæle få lov til å stille sitt spørsmål, og Peder Ellemsrud gjør seg klar. Det var skarpt her, greit. Hei, kjære alle sammen. Jeg skulle lurt noe bare på det om dere har noen forholdsregler, DIY og tips and tricks til hvordan vi og alle sammen som ser på ellers kan ferdes på nett. Ja, noen hot tips. Jeg kommer med noen tips, men... Som ikke er... Ikke vær på det. Nei, det var ikke det jeg sa. Altså, nettet er mer enn Facebook. Ja. Ok. Jeg kan komme med tips innenfor mitt område. Altså, jeg har skrevet en del om det med falske nyheter og desinformasjon, og ikke minst kildekritikk. Fordi at litt sånn som jeg viste dere med medievaner, så at vi får mer og mer av informasjonen vår og nyheten vår via sosiale medier. Og det betyr at alt mulig kommer blandet i en strøm, og da må vi være litt mer oppmerksom på hva vi egentlig leser, hvor kommer det fra. Så det å kunne være, kanskje rett og slett ta det litt med ro, ta seg litt tid, når en scroller på nettet, sånn at en får med seg hva er kilder bak den informasjonen. Hva er nettstedet? Sjekk den URL-en. Er det en skjermdump? Er det noen som har manipulert dette her? Finnes det for eksempel en journalist bak den teksten? Hva slags nettsted er det? Har det politisk tilhørighet, for eksempel? Kan vi stole på det bildet? Altså, en del sånne kontrollspørsmål til innholdet vi konsumerer, fordi det så lett å bli lurt i dag. Nettopp på grunn av at vi konsumerer innhold via sosiale medier. Mm. Så har vi noen aktører som vil. Altså, de produserer mye dårlig informasjon. Og de vil faktisk vilere oss. Mm. Særlig med valgkamper. Jeg håper det hjelper Ola. Da kan Peder få lov til å stille sitt spørsmål, og Åsmund Stemland gjør seg klar. Ja. Jeg har et spørsmål til dere som kanskje mange har et veldig personlig svar på, og som kanskje virker åpenbart for mange. Men hvorfor er det nødvendigvis negativt at selskaper lagrer informasjonen vår når vi drar så mye nytte av det gjennom personlige tilpasninger. Takk. Hilda? Jeg synes det er et veldig godt spørsmål, fordi at noe personlige tilpasninger er jo veldig fint, og nå er vi, altså, nettet ville vært grusomt hvis det ikke var noen personlige tilpasninger. Da ville vi fått opp den samme annonsen, nei, samme artikkelen igjen og igjen, hadde ikke registrert at vi er, oi, det, men har du jo sett før. Altså, det ville vært dumt da. Som brukere så trenger vi jo at vi får ting vi er interessert i på en måte som er bra for oss. Så det er vel ikke der problemet ligger egentlig, men det er jo all den påvirkningen som skjer som ikke vi vet om helt, og som foregår uten at vi egentlig er klare over det. Det er den jeg synes er problematisk, og jeg anbefaler dere å lese Forbrukerrådet. Har laget noen veldig gode rapporter på hva som skjer i dette datamarkedet med veldig, det de kaller tvillinger, egentlig, som er digitale tvillinger, hvor du får veldig tydelige profiler på, ikke deg, men en som deg. Og hvis noen vet veldig mye om en som deg, så er det også veldig tydelig at den informasjonen kan misbrukes på veldig mange ulike måter, enten det er av et forsikringsselskap, av myndigheter, eller rett og slett bare at du blir fristet på måter som ikke er noe sånn spesielt ordentlig. Mm. Da kan Åsmund Stemland få lov til å stille sitt spørsmål, og Sone Nøkland, håper jeg sa det riktig, gjør selv det. Ærede Storsal, mitt navn er Åsmund Stemland, og jeg er medlem. Dere har vært inne på det med sånne blackbox-algoritmer, og en av dem er jo Google sitt søk. Tidligere, og jeg antar fremdeles, så har man blant annet ved å søke på søketermen Jew fått antisemittiske søkeresultater, eller fått autofyll på for eksempel black girls, som da fetisjiserer og seksualiserer nøyaktig dem. Da. Og Google har selv sagt at de ikke
kontrollere hva søkeresultatene viser, at det en algoritme basert på ja, hva brukere ja, søker etter. Da. Men hvordan kan Google stilles til ansvar for en algoritme de selv eier, hvis de påstår at å, det her er bare et resultat av brukerne? Og hvordan kan vi hindre at de påvirker massene gjennom for eksempel sånne søkeresultater? Tusen takk. Vente. Ja, igjen, her er veldig godt spørsmål. Veldig godt spørsmål her, og det her har nå vært et tema i mange år. Altså, hva samfunnssyn er det som kommer til syn gjennom de automatiserte anbefalingene? Men vi vet også at Google faktisk er lyder for kritikk, og det har vært masse kritikk, for det har vært en del av disse søkeordene som det har blitt fokus på. Og så vet vi at Google har gått inn og justert anbefalingene. Og vi vet også at det har mennesker som jobber i Google som sitter og sjekker en del av disse her, og i hvert fall når det blir tipset om det. Så det å gi oppmerksomhet til den type spørsmål og den type eksempel, altså hvis en da ser det søkeord som gir veldig problematiske anbefalinger, så er det viktig å skape oppmerksomhet rundt det og gjøre Google oppmerksom på det. Selv om de er veldig mektige teknologiselskap, så ser vi også at de er var for kritikk. Litt sånn som jeg snakket om med YouTube og anbefalingsalgoritmen der, så har vi også sett det samme med Google. Så det er nytt av å protestere. Mm. Li? Ja, altså for 5-6 år tilbake så stilte EU-domstolen Google til ansvar i et sånt personvernrettssammenheng. Rundt den såkalte retten til å bli glemt, the right to be forgotten, i nettsammenheng. Da denne saken begynte med en spansk forretningsmann som hadde gått konkurs for lenge, lenge tilbake. Og så da Googles søkemotor begynte å bli markedsdominerende, så reagerte han på at hver gang man satte inn navnet hans, så det første som kom opp var han gikk konkurs, som det var 15 år tilbake. Men Google ble dratt inn til EU-domstolen, kicking and screaming. Det var ikke sånn at de, vi skjønner, vi har et ansvar her. Og de argumenterte for at nei, vi er helt nøytral her. Vi tar ikke stilling til prioriteringer her. Vi har bare en algoritme, og vi er ikke en sånn databehandlingsansvarlig i henhold til EU-personvernregelverk. Mm. Det sa EU-domstolen. Nei, dessverre, det er dere som egentlig bestemmer. Mm. Dere må gjøre noe. Og det har medført en ganske kostbar og ressurskrevende prosess hvor Google må håndtere tusenvis av henvendelser fra folk som mener at gammel historie som de mener er nå helt avleggs, ikke skal dukke opp i søkemotoren. Mm. Så de gjør det. Men det var etter påtrykk fra en mektig domstol. Mm. Da kan Sone få lov til å stille sitt spørsmål. Ja, god aften. Mitt navn er Sone. Jonas Gahr Støre, en helt av meg, han lever etter et motto som sier at en aldri må overvurdere folks kunnskap, men heller ikke undervurdere folks klokskap. Folks hva? Klokskap. Og med det at man kanskje kan se på Paradise Hotel uten å miste forstanden. Men noe som er viktigere enn penger og makt er muligens lykke. Og kjenner dere til forskning gjort som binder det å internettbruk og sosiale medier opp mot det å være lykkelig? Takk. Hilda? Ikke forskning, men jeg har en sånn Black Mirror-episode. Duger det? Men der er i hvert fall greia at den verden som da er koblet til maskinen er helt fantastisk.
Altså, dere har lyst til å, alt nydelig. Fine farger og fint, alt ser pent ut. Og så kobler du av, og så egentlig virkeligheten kjip. Så, og dette jeg egentlig jobber med politisk filosofi, sånn at det en klassisk problemstilling innenfor filosofien også. Har du lyst til å koble deg på en lykkemaskin eller ikke? Det jo egentlig det du adresserer her, er verdien av lykke hvis du vet at verden egentlig ser annerledes ut. Verdifull for deg. Mm. Da har egentlig tiden løpt litt fra oss, men jeg skal stille et siste spørsmål. Synes dere myndigheter bør bli mer involvert i reguleringer av innhold på nett? Kanskje litt stort siste spørsmål. Kan jeg svare litt annerledes på min? Hvis vi kan, skal vi gå alle sammen på den, eller? Det høres veldig bra ut. Ja, nei, fordi at jeg tenker at det der med data, at kanskje vi skulle klare å bruke det litt mer nyttig for oss selv i demokratiet vårt, og at det vil være mitt svar, da, at jeg tenker at greit regulere, og vi må prøve å få orden på noen av disse selskapene har blitt så mektige, men det mulig å ha motmakt på en annen måte, og si at, vet du hva, det noen ting vi skal ordne opp her i Trondheim by, som vi kan gjøre ved god bruk av stordata, og da det en slags sånn, og hvis vi som borger også da, innbygger av Trondheim, får vite at ja, den dataen din, den går ikke til Google, men den går faktisk til at Trondheim skal bli mer effektiv med transporten sin eller hva som helst, så tror jeg folk vil være villige til å dele så lenge det skjer på en måte som i tråd med ok personvern og sånn. Mm. Så jeg tror veldig på sånne, flere sånne typer løsninger fremover. Mm. Noe dere har lyst til å tilføre? Ja. Ja, det et kjempe, kjempe stort og vanskelig spørsmål. Men det klart, ja, jeg sitter i ytringsfrihetskommisjonen, så vi litt inne på sånne spørsmål der også. Men det å kunne klare å bevare og forsterke og beskytte ytringsfrihet, også i en digital offentlighet, veldig viktig. Vi har veldig bred ytringsfrihet i Norge. Vi har lov til å si nesten alt, men så har vi noen sånne her yttergrenser, for eksempel når det gjelder hatytringer og oppfordring til vold. Men det vi nå ser, det at vi har andre aktører som med på å regulere hva som lov til å si, også i norsk kontekst, via de plattformene. Så det at en kan få større åpenhet og større muligheter for å påvirke hvordan det jeg kaller modereringen skjer, det håper for eksempel EU som organ kan være med på å hjelpe oss å få større åpenhet rundt. Men det at norske regjering med Erna skal sitte og gjøre noen sånne bestemmelser rundt hvordan vi skal regulere innholdet på internett, det ser jeg ikke helt for meg. Ja, det som Bente sier, et veldig stort og mangefasettert spørsmål. Myndigheter også betyr veldig mye forskjellig. Jeg tenker at myndigheter skal alltid være ganske varsomme ved å tre inn med sånn top-down regulering. Det ofte skaper virkninger som ikke tiltenkt. Og men samtidig er det definitivt plass for tilsynsmyndigheter til å gjøre det de skal egentlig gjøre for å sikre at de lovene vi har blir etterlevet. Det gjelder personvernregelverk, det gjelder forbrukervernregelverk og så videre. Og da er det et problem at ofte disse tilsynsmyndighetene ikke har gode nok ressurser til å faktisk gjøre noe med ganske mektige markedsaktører. Og, men samtidig, for å løfte litt sånn inn i et sånn veldig optimistisk spor, jeg tenker myndigheter på flere plan, statlig, kommunalt, kan gå foran ved å faktisk åpne opp om hvordan de bruker sine algoritmer i forskjellige beslutningsprosesser. Og det begynner vi å se på lokalt nivå rundt omkring i Europa, der forskjellige byråder har sagt, nå skal vi offentliggjøre hvordan vi fordeler eksempelvis barnehageplasser. Slik at man får bort med den sånn cronyism som også befester seg i maskinelle prosesser. Takk for en positiv avslutning. Takk for oppmerksomheten og veldig gode innspill. Yes, takk for en god samtale. Da gir jeg ordet videre til Karen.
Takk for som med en stor applaus. Så flott. Men da går vi videre til punkt 11, som eventuelt. Det her noen ytringer? Hei. Ærede Storsal, mitt navn Lea, og jeg medlem. Ikke bare jeg så heldig at jeg får være medlem av samfunnet. Jeg får også være med i ISFIT, og da studentenes fredspris. Så jeg tenkte da annonsere vinneren her i kveld. Det var en nei. Dårlig spøk. Jeg fikk beskjed at det eneste gale jeg kunne gjøre ved å gå opp her i kveld var å annonsere vinneren. Studentenes fredspris, altså vinneren 2021, blir annonsert da her i Storsalen på torsdag klokken 6. Så vi i ISFIT håper da å se så mange som mulig her, for det da en pris som blir på vegne av alle norske studenter. Så jeg håper vi ser dere der. Her Storsal. Jeg heter Bendik, og jeg medlem. Og med å være medlem, så kan man også bli med i ISFIT. Wow. Fra i morgen så har ISFIT en ny rekrutteringsperiode, der vi tar opp fantastiske frivillige til å lage en ISFIT for historiebøken i februar 2021. Så jeg anbefaler alle som føler kallet til å gjøre det. Og hvis frivillig arbeid ikke helt din greie, som litt rart hvis du her, men da kan vi også oppfordre til å søke som deltaker. Og deltaker kan du søke til frem til 23. oktober. Så gjør det. Ser det ikke ut over flere ytringer på eventuelt. Vi går da videre til kritikk av møtet. Det her noen ytringer? Nei, det ser ikke sånn ut. Så greit. Då nærmer vi oss veldig slutten her, men det er ingen grunn til å gå hjem allikevel. Det er altså temafest på hele samfunnet i dag med tema reisefeber. Det altså ulike land og deler av verden som i alle de ulike zonene. Mellom annet så grønn zone, som altså vil si Edgar, Selskapssiden og Daglighallen. Der har de storbytema. Der det mellom annet har sagt at det skal være et Las Vegas-bryllup i løpet av kvelden. Så det jo verdt å få med seg, tenker jeg. I tillegg så har Lykke italiensk tema og italiensk meny denne veko, som alle også bør sjekke ut. Før jeg hever møtet vil jeg også informere om de arrangementene som kommer i den kommende veko. På onsdag det klart for ny onsdagsdebatt, denne gangen med et veldig aktuelt tema, koronavaksine. Hvem burde få den sist? På lørdag vi igjen tilbake her i Storsalen, denne gangen med festmøte onani. Her skal vi spørre om alt dere ikke visste at dere lurte på, og alt dere kanskje ikke tør å spørre om selv. Da blir en spennende kveld. Jeg vil også minne om at styret nå arrangerer en navnekonkurranse, fordi at, som dere sikkert har merket, så holder vi på å bli ferdige med fylling i Nidelve, og driver og lager park der. Denne parken må selvfølgelig ha et navn, og hvis du har en god idé til hva parken kan hete, så kan du sende deg inn da, på disse Facebook-arrangementene som du finner på samfunnets sider. Då gjenstår det bare å takke deg som takker skal. Tusen takk til Hilde Nagel, Lee Andrew Bygrave, Bente Karlsnes, Studentersamfunnets interne teater, Studentersamfunnets orkester, ISFIT, Café- og serveringsgjengen, Forsterkerkomiteen, Regi, Videokomiteen, Studentmediene, Markedsføringsgjengen, ITK, Rådet, Lørdagskomiteen, Fotogjengen og Vaktene. Då vil jeg bare ønske dere en fortsatt fin lørdagskveld. Møtet heva.